skal til Stavern, og i Camp Senkveld så er vi kommet fram til siste konkurranse før finalen. Ja, tenk deg det, og folk begynner, de er slitne nå, og det begynner å synes, på dem, Thomas. Ikke minst på deg, og du begynner å se veldig sliten ut. På meg? Ja, du begynner å se sliten ut. Du, jeg ser alltid veldig trøtt ut om morgenen, ja. Okay. Dette er Camp Senkveld. Forrige uke konkurrerte lagene I høyden, da de gikk på line over Trollfoss. Et vaklende Team Harald hadde ingen sjanse mot Team Thomas, som sendte Øyvind Rafto hjem fra Camp Senkveld. Det en ny dag på ishavskuta Berntine. Lagleder Thomas har fortsatt forbud mot å delta I fysiske konkurranser på grunn av brukket lillefinger. Etter forrige ukes tap har Team Harald blitt satt til å reparere dieselfiltret I motorrommet. Så jeg tenker jo hvis vi skal skifte det der dieselfiltret, så jo første jobben å finne det. Ja, jeg synes jo I utgangspunktet fascinerende at vi blitt plassert her. Det sånn som på kaffefilter liksom? Henger det en sånn pose, poser et eller annet sted her nå, så vi kan skifte. Det et verktøy eller en motordel du holder I hånda nå? Ja. Jeg veldig glad vi slapp å jobbe I det motorrommet. Nei, du ikke meganiker. Jenny har holdt på nå I... Jeg tror kanskje hun har prøvd å gjette hva konkurransen Si 200 ganger, da. Hva tror du det I dag, Jenny? Du, I dag... Så tror jeg, nå det ikke gøy å se oss gjøre så veldig mye sånn sportsting, for vi så jævla rå. Mm. Men nå tror jeg vi skal drive en kjappe I Larvik. Mm. Synge, spille, få mest penger I gitarkassa. Ok, jeg går med hatten ned, da. Du synes jeg var skikkelig kjedelig. Kan ikke du gå opp og spørre skipperen om jeg ferdig? Jo, gjør det. Vent da. Skipper! Hei! Hei, Vera! Hei! Er du klar for et nytt oppdrag I dag? Klar og klar, men jeg skal få til det. Ja. Hei dere! Det en kar her oppe, vi har nytt oppdrag! That's us. Oi. Nei! Nei! Ah, hallo! Nei! Og det jo været for noe, vet du. Hei. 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 Dere skal ut og seile stafett med de to jollene her. Så får vi se hvordan det kan gå. Team Thomas. Du visst nok en person short, ja. Så jeg har en liten overraskelse til deg. Oi! Her kan du se. Kvadrat tilbake! Så herlig! Jeg sa ved frokosten I dag at jeg savnet deg skikkelig. I like måte. Du ser helt naturlig ut I den båten, Jon. Takk! Du litt redd for det seilet? Veldig. Skal vi gå og gjøre oss klare til seilstafett? Ja, det gjør vi. Senere I programmet. Det går bra! Sliter du godt, Hyfte? Å, det var en deilig revansj! Rolig! Det klart for konkurranse. Dette Camp Senkveld. Fire til Team Thomas, da vi har kommet fram til den 11. Konkurransen, ja. Som seiling. Seiling, du, og du vet, Numis, det ingenting som å sette seg I båten, kaste loss og se... Ja. Kan vi få litt sånn seilmusikk? Oh. Kan du fortsette? Kan jeg fortsette, da? Og heise seil... Vent litt, da. Har vi noen måker også? Kan du se om måker? Der? Ja, ok. Kan jeg fortsette? Å heise seil for så la vinden og naturkreftene gripe fatt I både deg og seilet, og lede deg hen mot uante mål. Hvor langt skulle vi seile da? Skulle seile 100 meter. Det var bare ut en sånn bøye, og så tilbake. Her Camp Senkveld. Lagene starter samtidig, og skal runde hver sin bøye 100 meter fra land.
Susanne og Vera debuterer i seiling i dag. Og det, du vet at noen ganger så er det noen som er dritgod første gang de prøver, og det er dere. Men Olaf, du er jo vant til vann i hvert fall. Ja. Starter du, eller? Nå må du vise oss hvordan det skal gjøres. Må jeg? Ja. Ja. Vi har jo fått en veldig god start. Det er bra start. Innstillingen er at jeg skal rundt den bøya, fort. Og jeg skal være først inn. Oi, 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 oi! Kom igjen da, Olaf! Det er veldig bra teamwork her nå. Og Olaf kler jo den båten. Den er jo større enn båten. Oi, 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 oi! Oi, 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 oi! Klar, ferdig, go! Det var en utrolig dramatisk start her. Fy faen, rolig sånn! Kom igjen, ta tak i seilet! Kom igjen! Olaf er ikke i nærheten av kampen i dag! Veldig bra! Nå er det i gang! Kom igjen, trekk i seilet! Nei! Bare ta det med ro! Ja, ta det sånn! Her er vi! Nå er vi i gang! Fy faen, det går for sakte for det blå laget, ass! Å, fy flate! Bra! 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 Å, nei, nei! Bra! Å, Gud! Å! Kom igjen, Olav! Bra, Olav! Kom igjen! Jeg har enda ikke rundet den bøya. Nå sliter du nå, Tufte! Å, det var deilig revansj! Hvor sliter du, Tufte? Hvor sliter du? Bra! Han er jo helt rå. Rolig mot deg. Sånn, ja. Fram i seilet litt. Det her går veldig bra. Hun har en nydelig kurs. Det går bra! Å, oh, nei, nei. Nei, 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 nei. Han seiler bakleggs. Hva er det med tipp før denne kosten, liksom? Motsatt av alt du gjør nå! Se på Susanne nå, da. Helst ikke. Å, perfekt! Du må rundt, Peia! Du kommer jo ikke rundt! Jeg sliter! Det går fint! Bare kom tilbake, og så... Drit i hvilken retning du seiler, bare du finner den vinden, og så tar du det etter hvert! Sånn, så dra litt kjølen. Dra kjølen. Litt kjøl og litt. Ah, veldig bra, Harald. Vet du hva? Oi, vi får bare satse på at Vera klinker til å forsvinne ut. Ja. Dra roret mot deg! Jeg har det mot deg. Sånn, ja. Rolig. Det er ikke noe vind! Ta med ro. Nå ta vinden i seilet. Det er ikke noe vind! Vi skal liksom gi tips, og så har du sånn. Ha ingenting å... Finn vinden! Sånn, ja! Oi, oi, oi. Nei, nei, nei. Nå har det vridt seg. Kom igjen, Vera! Sånn, ja! Nei! Nei! Vera, du der, ja! Yes! Yes! Vi har fortsatt en sjanse! Du må snu båten 180 grader. Svøm den båten, Nina! Vera! Ja, da! Fortsett rundt! Bra, også! Nei, nå er det fritt. Bra, Vera! Olav, se på Vera! Kom igjen nå! Oh, nei, daven, daven. Nei, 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 nei! Med mann og mus! Du må opp i båten, Vera. Da går det så mye bedre. Det går bedre. Nå svømmer du inn snart. Jeg synker! Jeg synker! Jeg tror ikke jeg og Jon kommer til å få seile, rett og slett. Der går det, du seil litt og tromp! Nei, se, han går ned. Å, dæven, der går den rundt igjen! Oi, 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 oi. Og tristere enn det her, det skal mye til, altså. Skulle ikke over det. Skal vi sette oss ned, eller? Ikke hold i den lange! Hold i jordet!
Nei, men se på tuftet nå da. Nå ligger den helt oppe I fjellveggen. Mellom hvilke to hovedsteder går Eurostar-toget? Det noen England og London? Det to hovedsteder. Det der det røde laget I... Kretsland, Norgesmester I olympisk roing på vann! Vi har slått ham på hjemmebane! Det helt roing. Ja! Det var litt fallig. Han gitt opp, eller? De har vunnet. Tufte, gidder du å kjøpe noe tax-free? Ja. Kunne jeg? Jeg vil gjerne ha danske pølse. Kom igjen nå, får vi på oss litt tørre klær, og så skal vi på utstemming. Ja! Så nå prøver crewet å tøve inn Olav Tufte, men han vil ikke. Nei, jeg skal seile inn selv. Kom igjen, Olav, kom igjen. Nei! Jeg I kjempeform! Det jo den totale utmykkelsen han har blitt taua inn. Jeg trodde ikke det kunne bli tristere, men det her faktisk tristere. Hele! Kom igjen, Olav! Hallo! Hvordan går det? Sorry, folkens. Har du ikke tatt med noen souvenirer? Jeg tror ikke det så mye å si. Jeg tror bildene tale over deg. Takk skal du ha. Tale for deg selv. Du har vært med på noen flaue ting. Hvor står den her da? Øverst. Kjære alle sammen, det var siste konkurransen før finalen. Og det var jo fascinerende å endelig oppleve Olav Tufte på vannet. I sitt rette element. Jeg har hørt mye om det. Den opplevelsen ga meg også erfaringen at trusselbildet på Team Thomas har forandret seg dramatisk. Den som skal hjem fra Camp Senkveld Jenny. Det var på tide. Nå jeg her. Det var bra, ass. Ja. Til søren. Hvis jeg flyr av gårde, så regner jeg med at du seiler og henter meg. Det kan være helt trygg på. Ta bare litt tid igjen, så kommer jeg. Tusen takk for meg! Bra jobba! En veldig bra jobba! Team Thomas! Jeg er ute av camp til kveld. Jeg har fått vært med på alle konkurransene. Jeg går ikke akkurat det verste jeg vet I hele verden gått glipp av ting. Hvis jeg vet at folk har gjort morsomme ting. Nå har jeg ikke gått glipp av noen ting. Bortsett fra at jeg fikk ikke seilt I dag, fordi Olav Tufte var så rå at han seilte på hele gjengen. Jeg tror ikke at Olav Tufte kommer til å se på dette programmet. Nei, det tror ikke jeg. Kan jeg bare spørre deg? Hvor lenge var Olav Tufte ut på vannet? Tre kvarter? Time? Jeg tror kanskje han var sånn, cirka halvannen time, tror jeg han var.